Ja, jeg da vikar for saksordfører, som på oppdrag, så det heter, så fint, utenfor Stortinget i dag. Jeg synes forslagsstillerne inne på et godt og viktig poeng, for det viktig at skattemoralen for folk, det viktig for skattemoralen til folk at de vet at de får noe igjen for skattepengene, og helst noe konkret. Men stat, fylke og kommuner, det gir ut en rekke rapporter om dette. Det gir for så vidt allment, enkelt tilgjengelig, både i papirform, men også på nett. Men vi skal ikke leve den illusjonen, og tro at det blitt folkelesning. Vi ser også at ulike medier hvert eneste år, i hvert fall i de årene det var åpne skatteligninger, laget eksempler på hvor mye meter motorvei, riksvei, fylkesvei. Ja, til og med, så kunne man den enkelte skattyter få opplevd hvor mye prosentandel av en stortingsrepresentant sin årlige godtgjørelse dekte av den enkeltes innbetalte skatt. Det nok ikke alle tenkelige eksempler, som vil inspirere skattebetalerne like mye, og det må alltid foretas da selvfølgelig en avgrensning mellom det som kjekt å vite for innbyggerne, og det som nødvendig å vite for innbyggerne, og ikke minst hvem som skal betale for alle disse opplysningene, når vi også har en ambisjon om færre offentlige ansatte innenfor nettopp sånne informasjonsoppgaver. Jeg opptatt av at mest mulig informasjon skal være åpent tilgjengelig for alle. Komiteens flertall, da unntatt medlemmene fra Fremskrittspartiet, de da enig i at forslagsstillerne at det viktig at skattyterne forstår og vet hva skattepengene brukes til. Statsbudsjettet vanskelig tilgjengelig informasjon for mange, men en enkel fremstilling der kunne gi alle en pålitelig og enkel innsikt i hver enkelt bidrag til statskassen brukes til. Informasjon tilknyttet til skatteavregningene åpenbart en mulighet, fordi det da sendes ut informasjon til alle skattytere uansett, og det jo noen uker til, så får vi skatteoppgjøret. Flertallet ser imidlertid også betydelige utfordringer i å få dette til. Det finansministeren inne på. Det ikke en direkte kobling mellom de skatter og avgifter som betales, og det tilbudet den norske stat opprettholder. For statens inntekter består som kjent ikke bare, og heldigvis, av personlige skatter og avgifter. For Norge det for eksempel de store inntektene for oljesektoren helt sentrale, og faktisk mer sentrale for statens økonomi. Flertallet mener videre at det også vil være både nyttig og riktig å få dette synliggjort overfor den enkelte. Det også viktig å minne om at de undersøkelsene viser at mange skattytere ikke fullt ut skjønner den informasjonen de får i dag. Flertallet i komiteen, som da består av alle partier bortsett fra Frp, ser det som viktig at ny informasjon i fremtiden ikke må gi som resultat at skatteavregningene blir vanskeligere tilgjengelige. Komiteen merker seg at finansministeren har en positiv grunnholdning til å se på hvordan den enkel informasjon om hva skattepengene brukes til kan utformes. Komiteen avventer departementets vurderinger og eventuell presentasjon for dette for Stortinget. Forslagsstillerne mener at regjeringen i sitt høringssvar for opptatt av å problematisere. Det kan vi gjerne kjenne oss igjen i noen og enhver når man har representantforslag. Men jeg likevel glad for at komiteen stiller seg delvis positivt til forslaget, og komiteen har altså hverken regjeringspartiene eller de øvrige borgerlige partiene avvist representantforslaget, men at det vedlegges protokollen, og jeg tar dermed opp dette forslaget.